Hei, peeps! Jeg har veldig lite batteri, ser jeg nå. Faen, men jeg tenkte vi skulle kjøre i gang noen flyttevlogger. Woo! I dag så er det tirsdag den 31. august. Planen er at jeg skal flytte i morgen, den onsdag den 31. august. Fordi det er da jeg skal være ute herfra. Men det er ikke sikkert vi får leiligheten før på torsdag, så da må jeg bo hos pappa en dag, og det er bare stress og drit. Jeg har aldri vært så stresset i hele mitt liv før. Men jeg håper at det blir ordning på det nå, så det jeg tenker var bare at jeg hadde egentlig tenkt å filme litt at jeg skulle pakke oss nå, men jeg tenker at jeg må lade kamera. Men jeg håper dere er excited. Jeg vet ikke hvor mange vlogger det blir, om det blir 3 eller 4 eller hva det blir. Jeg gleder meg så sykt mye til å vise dere den nye leiligheten. Det er jacuzzi på badet, det er stort, og jeg gleder meg. Det blir bra. Jeg skal leve som en prinsesse, ja. Jeg tenker jeg bare setter kamera til lading, og så ses vi etterpå. Den er litt mye. 17:30. Jeg er i hvert fall i full gang nå. Jeg har ligget og slappet litt av, fordi det er noen masse greier som jeg skal drive og vente på, som jeg ikke skal stresse med og sånn. Så da slappet jeg litt av. Nå har jeg dratt frem senga litt her, fordi jeg sover så rolig, ikke sant? Så dere vet, altså hele overmadrassen bare glir til siden og sånn. Og da blir det et lite hull her. Og siden jeg sover sånn, så detter masse ting bak her. Så jeg har liksom funnet masse viktige papirer som jeg ikke har sett på lenge og sånn, så ja, jeg var hos Vida og Ole Johannes i går, og så drev vi og så på gamle videoer fra når vi var i USA, og det var sånn, ikke sant, crybaby, og vi begynte å gråte nesten og sånn, for det var sånn, sender det! Og nå vet ikke jeg om jeg har lyst til å farge håret mitt. Allikevel, nå savner jeg å ha det rødt, fordi den fargen jeg fant i LA, husker dere hvor knæsjt det håret mitt ble da? Det ble så sykt knæsjt, og nå har jeg funnet den fargen på eBay. At nå har jeg lyst til å farge det så rødt igjen, fordi jeg savner det. Det er så vanskelig, dere. Jeg føler på en måte, jeg vet ikke om jeg tørrer å gi slipp på det røde håret før jeg er 100% sikker på at jeg vil farge det, hvis du skjønner. Jeg må tenke litt til. Og så for noen dager siden, så møtte jeg crushet mitt. Jeg kommer ikke til å fortelle dere hvem det er. Alt jeg kan si er at noen av dere vet hvem det er, men jeg vil ikke si til dere hvem det er. Så dere kan spekulere alt dere vil. Ellers så har vi fått lov til å begynne å tease dere litt, jeg og noen til. Jeg kommer ikke til å si noen ting, men jeg er med på et prosjekt. Og jeg er så gira, og jeg gleder meg til å fortelle dere det. Ja, hallo, velkommen til Krokstads neglesalong. Hva kan jeg gjøre for deg? Dere, se hva jeg fant. Jeg visste at jeg hadde det, men jeg glemte å lese gjennom det. Det er vitnemålet mitt fra Danvik. Jeg leste nettopp nå hva læreren min har skrevet om meg. Den er så satt. I'm a good student. I'm a good student. Yeah. Faen, jeg var på United Screens-festen, så tok jeg på meg den her og bare, og så kom jeg hjem, og så bare, fuck, den er jo ikke min. Så hvis noen i United Screens ser det her og savner en sånn, så er det bare å si fra. Ellers så beholder jeg den. Men det er så mye sånn småplukk, liksom, som jeg ikke vet hvor jeg skal ligge hen, og det er sånn. Den siste posen er den her med klær. Så det er sånn. Putter opp igjen senere. Hei dere, nå begynner jeg å få litt ordning her. Jeg har pakket det meste nå. Akkurat nå så er jeg litt sånn småstressa. Jeg venter noen telefoner og sånn som er litt riktige. Jeg får vite snart om vi får nøklen i dag, eller om vi må vente til i morgen. Og hvis vi må vente til i morgen, så må jeg flytte inn til pappa for en natt. Jeg valgte i hvert fall å ta det jeg filmet i går sammen med den vloggen her, fordi jeg filmet veldig lite i går. Og det hadde blitt veldig kjedelig om det hadde blitt en video, liksom. I dag er det onsdag 31. august, og på mandag så skal jeg til Gol for en til seng og sånn, så det blir bra. For jeg ser Ingen Utro Olav og lille gutt igjen, det blir koselig. Så skal jeg til Momo og hente tingene mine der.
I'm so happy. Fordi, for det første, vi har fått nøklene så vi kan flytte inn i dag. Og jeg gleder meg. Ok, og for det andre, så tok jeg kontakt med noe som heter Jobzone her i Oslo, og det er et rekrutteringsbyrå. Skaffer deg jobb. Og siden jeg vil jo fortsette på utdanningen min innenfor barnehagelærer eller pedleder. Først så skal jeg starte som sånn her ringevikar da, rundt omkring i Oslo. Så på den måten blir jeg bedre kjent i Oslo. Og for det andre så sa hun at, ja, er du flink og jobber bra og sånn, så kan jeg nesten garantere deg jobb hver dag. Og det er sånn, det er så gøy, fordi, ja, altså jeg har jo YouTube, og jeg vil jo, jeg har alltid drømt om å jobbe i barnehage, og nå... Nå skjer det. Ah, I'm so excited. Og så har jeg, takk Gud, heldigvis fått lov til å låne madrass eller en sånn enkelt seng av pappa. Så jeg har seng frem til jeg drar til Gol og henter min egen. Det er en ting som er litt drit, og det er at jeg hang jo opp klær her i går, ikke sant? Men siden det er så fuktig rom, så har jo ikke det her blitt tørt i det hele tatt. Hei dere, nå er det like før vi drar. Jeg er litt sånn småstresset, fordi pappa skulle komme til meg med en seng, eller sånn, jeg skal låne en seng av han. Han skulle komme til meg, eller til leiligheten, 17:30, fordi, og det kunne ikke bli noe etter det, fordi at han er veldig opptatt. Og det ser ut som at vi ikke rekker å være i leiligheten 18:00, så jeg er veldig usikker på, kommer jeg til å få meg seng i dag eller ikke? Må jeg sove på gulvet, eller hva må jeg? Så jeg er litt sånn stressa, for å si det sånn. Fordi jentene har ikke kommet til leiligheten enda, og det er de som har nøklene. Neste gang vi ses, så er vi i leiligheten. Ha det! Hei, Bebs. Tenkte jeg ikke skulle filme så alt for mye utenfor her, fordi jeg vil ikke vise dere hvor jeg bor. Men nå har jeg kommet fram, og jeg har alle tingene mine her. Ja, roomene mine har ikke kommet enda, så det er jo jævlig fett. Så nå sitter jeg her og ser skikkelig dust ut, helt alene. De kommer om sånn 10 minutter eller noe. Pappa kommer snart da, fordi han har en seng, så jeg får sove til natt. Frem til jeg får hente min egen seng. Det sa jeg i stad, tror jeg. Så ja, her sitter jeg og venter på folk, helt alene. Folk går forbi og bare, hva faen, hvorfor sitter hun her med masse ting? Grunnen til at jeg ikke vil fortelle dere hvor jeg bor, altså, jeg bor i Oslo liksom, men jeg vil ikke fortelle hvor i Oslo jeg bor, fordi... Ja, man vet aldri. Det finnes sykt mange syke mennesker i verden som gjør så ekstremt mye teite ting. Jukkeboy fra Sverige er et praktisk eksempel på hva folk kan gjøre mot andre youtubere. Det er helt sykt. Det var noen som hadde kastet steiner på hundene hans og sånn. Det er faen meg vilt. Så jeg vil liksom ikke oppgi hvor jeg bor da, og det håper jeg på en måte at dere kan respektere. Jeg gleder meg til dere får hilse på roomiene mine. Jeg tror de har lyst til å være med på film. Jeg sa jo det at jeg vlogger jo og filmer hverdagen min og sånn, og de bare, det er kult. Det blir veldig bra. Jeg gleder meg til å flytte inn. De er jo fra Trondheim, begge to. En ting jeg gleder meg mye til da, det er å dra, altså etter jeg har fått på plass alt i orden og sånn, så tenkte jeg faktisk at jeg skulle gå litt rundt og bare finne ut av hvor nærmeste trikkestasjon er. Jeg vet at man kan finne det lett selv på ruter, liksom. Så enten så kommer jeg til å gjøre det, eller så kommer jeg bare til å gå litt rundt selv.
å finne ut av hvor ting er hen. Det er liksom Rema 1000 her som stenger klokka 12. Og jeg er så glad på en måte, jeg er så heldig som liker å drive med YouTube, fordi da filmer jeg sånne ting som det her, og så kan jeg se tilbake på det etter mange år. Skjønner dere hva jeg mener med det, liksom? Det er ikke bra, jeg har tykk skall. Ok! Dere må bare bli vant til at jeg snakker til meg selv. Ok, Gunvar, ja vel! This is my room. It's all pink. Vent, jeg må først. Dette er ganske creepy, det er ganske nasty. Men, jeg vil at dere skal diskutere det her, fordi... Ok, greit. Hvordan tørker dere når dere klipper do? Tørker dere, og så kaster dere det, eller tørker dere, bretter det og tørker dere igjen? Nei. Jeg krøller, hva gjør du? Jeg krøller det, og så gjør jeg bare, vent da, nei, jeg gjør sånn. Ja, og så, det feil vei. Eller gjør jeg sånn, jeg vet ikke. Vent da, nå kan jeg uttale. Aldri mot navlen, aldri mot navlen. Nå ble jeg usikker, vent, jeg må sette meg på det, som jeg er lat som heter. Nei, ta bak. Jeg gjør sånn. Ja. Det er riktig. Men bretter du og tørker den? Nei, jeg krøller det bare, så jeg sånn, og så kaster jeg det dumme en gang. Ok, for noen, jeg vet da, noen som bløter den, tørker seg med det. Bløter den? Ja, det er jo for galt. Det er sånn at man bæsjer. Skal jeg snakke? Ja, snakker du på bæsjer også? Bæsjer, du kan bæsjer. Og du tok oss altså forrige. Vi har jacuzzi, det er så nice. Og speil. Åh, fy faen. Her skal jeg kose meg. Holy. Crap. Åh, det er sånn her, det er en sånn typisk sydendusj. Man får så treningsmotivasjon når speilene er helvete, altså. Jeg har egentlig bra rumpe, men jeg får veldig flat rumpe til buksene her. Ja, så jeg har det minste rommet da, men hun der, frøkna, har for lenge siden drevet litt med YouTube, og jeg skal prøve å få henne til å starte igjen. Så da skal vi prøve å fikse noen sånn kontorgreier her, det hadde vært veldig gøy. Kan ikke dere skrive ja i kommentarfeltet hvis dere skal begynne, hvis dere vil at hun der skal starte med YouTube. Hun var dritflink. Hun laget sånne her remixer av musikkvideoer ish til. Så det er kult. Men jeg filmer ikke utenfor her da, så jeg vil ikke vise folk hvor jeg bor. Hva er det vi satt og pratet? Hva da? Vi bare ikke vet ikke hva vi sier hvor vi bor. Nei, nei. Dere må bli vant til det her nå, bare si det fra. Runevar, hva skjedde i sted? Jeg fikk ikke på det. Hun bestilte sånn vegetar-greie, og så spurte hun, å, det her, eller hun sa sånn, det her har vært godt med potet til. Så sa hun, kan jeg få kjøpe potet? Nei. No potet for you. Ja, du kan gjerne få den av meg. Noen er excited. Hvorfor står den og bygger? Ja, den har jeg plass på. Du, tror du jeg får plass inn i veggen her? Sånn stær? Det der bør dere ha i kokken ut, da. Sånne der krabbehuler fra rom til rom. Ja! Nei! Oh no, nei! Brett fram røveri. Ja, hallo. Velkommen til IKEA. Håper dere trives her. Ja, det er bra. Perfekt høyde. Her ser jeg alt. Hvordan er det å være lav på offentlige roer? Faen, hvis jeg har en sånn, hvor skal jeg sette den da? Jeg har klærne mine i gangen. Det er sånn ironisk at jeg går her, for jeg har ikke penger. Very happy, very happy. Hei dere, klokka er sånn 1 eller noe, tror jeg. Vi var på IKEA til sånn 10:45, og det stengte 11, så yeah. Men jeg tenkte i hvert fall å gi meg nå for dagen. Jeg kommer til å vlogge igjen i morgen. Jeg håper dere likte den vloggen her, og jeg gleder meg så mye til å vise dere hvordan det blir senest ut her etter hvert. Når vi har fått hengt opp bilder og satt på plass tepper og alt sånn. Det som er sykt nice da. Det er liksom, badet her er sykt fint. For du kommer inn her, så er det televisjon. Så du kan ligge liksom oppe i jacuzzien og se på TV.
Så har vi den her. Kan jeg liksom henge, ta masse håndklær oppi her. Så vil jeg skape her. Og akkurat det samme skapet der. Så det er jo nice. Så vil dusjen inn hit. Så ja, det er dødsfint her. Og det er masse speil her. Åh. Så det er nice. Og jeg gleder meg veldig til at ting blir ferdig. Og jeg kan vise dere hvordan ting blir. Ellers så er det ikke noe internett på mitt rom. Så jeg må sitte i stua og jobbe. Men jeg skal kjøpe sånn forlenger. Internett forlenger eller noe sånt i morgen. Sånn at jeg får internett an med rim. Nei, nå tenkte jeg egentlig bare hoppe i dusjen og sånn. Og så snakkes vi i morgen. Yay! God natt!